Tusen hjertelig takk, og tusen takk for invitasjonen hit. Og siden du nevner alderen min, så kan jeg også nevne en liten historie fra da jeg spiste middag med en afrikansk president, og han spurte hvor gammel jeg var. Og da han hørte svaret, så sa han, ah, boy minister. Han mente det nok som en fornærmelse, men som alle vet, så når du passerer 40, så tar du det som en kompliment. Det er litt som å bli spurt om legg på polet. Det er alltid en god ting når du har passert 40. Men som dere også vet, så er et av regjeringsprosjekter å lære hele livet, og det er, konsekvensen av det er at dere inviterer Monica og får meg. Erna er opptatt av at statsrådene skal gå foran med et godt eksempel, og derfor så bytter jeg jobb hvert år i januar. Men det som er bra med det er at da har man et sterkt insentiv til å virkelig levere det året du får. Så det gjelder å liksom sette i gang og få gjort mest mulig, og det er det jeg også forteller disse mine stakkars medarbeidere som nå får merke det på kroppen. Nå er det en omfattende oppgave å være kommunal- og moderniseringsminister, og heldigvis har jeg vært i departementet i ett år allerede. Og det som virkelig er flott er å få muligheten å møte alle dere etter bare to uker i jobben. Og jeg ser frem til godt samarbeid med alle kommunene i tiden som kommer. Vi hører ofte at Norge er en velferdsstat. Jeg vil jo heller si at vi er et velferdssamfunn. Og årsaken i det er jo at mye av den aller viktigste velferden i det norske samfunnet leveres jo ikke av staten, men nettopp av kommunene. Det er kommunene som sørger for at nesten 280 000 små barn har plass i de 5800 barnehagene landet rundt. Det er kommunene som sørger for at 600 000 elever har plass i grunnskolen og får god undervisning. At mennesker med spesielle behov får hjelp og støtte i hverdagen, og at det legges til rette for gode bomiljøer, attraktive jobber, og at eldre over hele landet får en trygg og god alderdom. Så i virkeligheten består Norge først og fremst av 356 velferdskommuner, og jeg synes dere fortjener ros for den viktige jobben dere gjør, for jeg mistenker at det er for dere som det er for meg, at det er ikke bare ros å få i hverdagen. Det skal i hvert fall få det av meg. Og på toppen av alt dere ellers gjør, så har det jo vært spesielle tider. Mange har gjennomført sammenslåinger med en eller flere andre kommuner. Og jeg er virkelig imponert over de som har brukt denne muligheten til å finne gode løsninger for innbyggerne i sine kommuner. Titlen på denne sesjonen er Aktiv og attraktiv. Og det er ikke noe å stikke under en stol at skal vi være aktive og attraktive, vel, så er det også noen store utfordringer vi må løse, og som vi står overfor i årene fremover. I midten av januar så kunne vi lese om 2 år gamle Mina i Aftenposten. Hun er ett av bare 6 barn i sitt årskull i Berlevåg. For 30 år siden så var det 28 barn i samme alder i kommunen. Og denne utviklingen har pågått i hele verden i 100 år. Og fremover så kommer vi til å merke konsekvensene enda sterkere. Og prognosene viser nesten ekstreme utslag i enkelte kommuner og lokalsamfunn. I 2033 så kommer det antagelig til å være flere over 65 år i Norge enn det er mellom 0 og 19 år. Og som en følge av det så kunne vi lese i regjeringens perspektivmelding at 1 av 3 unge mennesker må utdanne seg innenfor helse- og omsorgsfag i fremtiden. Det kommer ikke til å skje. Og det kommer ikke til å være bærekraftig hvis det skjer. Og det betyr at vi er nødt til å løse disse utfordringene ved å jobbe på nye måter og finne andre løsninger som sikrer folk god og verdig omsorg i årene fremover. Jeg har ikke alle svarene, men de svarene må vi finne sammen. Klima og miljø er også blant de store utfordringene som vi fremover må bruke enda mer energi og kraft på å løse. Sammen, både de lokale miljøutfordringene og de globale klimautfordringene. Vi vet også at for mange står utenfor arbeidslivet. Derfor har regjeringen satt i gang en inkluderingsdugnad. Og vi vet at for mange dropper ut av skolen. Oljeinntektene kommer til å falle, håper å si uavhengig av hvem som styrer landet, rett og slett fordi norsk sokkel er moden, og oljeproduksjonen er halvert siden toppen for vel 15 år siden. Det betyr at vi må forberede oss på en helt annen økonomisk hverdag enn det vi har hatt de siste 10 årene. Og utfordringene treffer kommunesektoren, og det betyr også at utfordringene må løses
i kommunesektoren. Ikke alene, men dette må vi jobbe med sammen. Og for å håndtere disse utfordringene, så må vi føre en moderne og fremtidsrettet politikk som på lag med folk og med fremtid. Det krever et lokaldemokrati med sterke kommuner som rustet for fremtiden. Så dermed, om noen håpet det, kommunereformen altså ikke over, selv om vi har fått ny kommunal- og moderniseringsminister. Regjeringen har vært opptatt av kommunereformen, ikke fordi det et mål i seg selv med færre kommuner. Det viktig. Men fordi det nødvendig å gjøre endringer. Norge har endret seg. Og da må vi også endre oss i pakt med de forandringene som allerede her. For noen uker siden så fikk vi interessante råd fra rådmennene. Det var jo en, hva skal man si, en sjeldent god match mellom titel og produkt. Så vet vi at både folkevalgte og ansatte her. Og noen ordfører kanskje skeptisk til å slippe til rådmennene eller kommunedirektørene for mye i debatten om kommunestruktur. Men de står midt i utfordringene. Og vi politikere kjenner den brutale sannheten om egen skjebne, nemlig at politikere, de kommer og går, mens rådmenn, de består. Og det betyr, og dette jo, det gjelder jo også meg og mitt embedsverk, det vet de, det de smertelig klare over, så det kommer stadig med nye ideer som andre har sagt nei til før, men som vi nå håper at en ny statsråd skal si ja til. Men rådmennene har altså evaluert kommunereformen, og hovedpoenget var tydelig. Forskjellene mellom kommunene øker når de store kommunene blir større, og de små forblir små. Så egentlig så har kommunereformen sånn sett bidratt til å forsterke strekk i laget. Og det betyr at det fortsatt behov, eller den grunnleggende utfordringen med kommunestrukturen, den der fortsatt. Og det blir større sprik i laget, og vi har fortsatt over 120 kommuner i Norge med under 3000 innbyggere, og halvparten av under 5000 innbyggere. Og det mange av disse kommunene har til felles, det at de kommer til å slite med å skaffe arbeidskraft, med å skaffe riktig arbeidskraft, miljøene blir sårbare, med å endre arbeidsprosesser for å oppnå innovasjon, med å gjennomføre digitaliseringsprosjekter, med å følge opp bærekraftsmålene, og vi ser allerede at mange av de større kommunene går foran. Så jeg overbevist om at større kommuner bedre til å ruste til å møte fremtidens utfordringer, men det kommer ikke til å være nok for å klare alle forpliktelsene og innfri befolkningens forventninger og krav i årene som kommer. Vi må også ta i bruk de mulighetene som ny teknologi og digitale løsninger gir oss, som gir bedre tjenester og et enklere liv for innbyggerne. I juni i fjor så la jeg frem en ny digitaliseringsstrategi for offentlig sektor, som det nå Linda Helleland som skal følge opp. Men der identifiserte vi 7 såkalte livshendelser som vi skal prioritere og gjøre sømløse på tvers av stat og kommune. Og jeg tenker det nettopp sånn vi må jobbe. Det som var bra med den strategien var jo ikke at den ble lagt frem, men det som var bra var at den ble laget sammen med KS, og at den skal følges opp sammen med KS. For vi kommer ikke til å lykkes hvis ikke vi jobber sammen om å hente ut potensialet som ligger i digitalisering. Så litt om bærekraftsmålene, fordi det definitivt en viktig del av attraktivitet. Jeg da også bærekraftsminister, et ansvar som jeg tok med meg fra tiden da jeg var digitaliseringsminister. 17 mål som vi skal nå innen 2030, og jeg må si at da jeg leste politiske grunnlagsdokumentet til dette møtet, så ble jeg utrolig inspirert og glad, fordi dere har jo nettopp gjort det som jeg håper at alle kommer til å gjøre, nemlig legge bærekraftsmålene som ramme og grunnlag for all aktivitet i årene som kommer. FN veldig tydelig. 2/3 av de 169 delmålene som bærekraftsmålene består av, kommer ikke til å nås uten også lokal innsats. Og det betyr at vi må jobbe sammen også om dette fremover. Vi har store forventninger til fylkeskommunene og kommunene om å legge nettopp bærekraftsmålene til grunn i samfunns- og arealplanlegging. Så, og mange gjør mye bra på dette området, og jeg vil si, siden vi snakker om attraktiv og aktiv, vi har jo også en pris som vi deler ut, attraktiv byprisen, som belønner nyskaping og planlegging som fremmer bedre miljø, helse og levekår i byer og tettsteder.
Og de skal, man skal sørge for mer trivsel, tilhørighet og stolthet, og dermed gjøre stedene mer attraktive. Og den prisen kommer vi selvfølgelig til å videreføre, men også koble enda tettere opp mot bærekraftsmålene som kriterium. Det er mange som har gått i gang. Jeg kunne nevnt mange kommuner og også fylker som gjør mye godt arbeid på dette området. Blant annet Viken og Vestland, Asker og Ålesund, og også større byer som Stavanger og Trondheim. Men fortsatt er det strekk i laget. Det er noen som ser på hvordan bærekraftsmålene kan passe sammen med det de allerede gjør. Og så er det de som ser på, eller endrer måten å jobbe på, for å bidra til å nå målene. Og det vi trenger er mer av det siste. Jeg har vært innom mye, men felles for alt dette tror jeg at for å lykkes, og dette snakket jeg mye også om da jeg var digitaliseringsminister, så er det tre ting som virkelig betyr noe, og det er kultur, ledelse og kompetanse. Vi må ha en kultur hvor vi tør å utfordre oss selv, tør å tenke utenfor boksen, tør å ta i bruk nye løsninger. Vi må ha en ledelse som støtter tenkning utenfor boksen, og vi må ha kompetanse til å gjennomføre og tilby gode tjenester til folk i pakt med deres forventninger og det de har krav på. Så gleder jeg meg til å reise på besøk til så mange som mulig av dere. Jeg skal ikke love at jeg kommer på besøk til alle kommuner, for det ville vært, altså, man vet aldri hvor lang tid man får i jobben, så det ville vært veldig dumt å komme med et sånt løfte. Men jeg skal i hvert fall love at jeg skal komme på besøk til så mange som mulig, og jeg kommer til å i løpet av året besøke alle regioner selvfølgelig, og dermed også en rekke kommuner, og det ser jeg veldig frem til, fordi det viktigste bærekraftsmålet, det er SDG nummer 17, nemlig samarbeid. Vi trenger innovative måter å samarbeide på, for å både løse de store utfordringene vi som nasjon står overfor, og som kommune står overfor, og for å gi folk gode tjenester og sørge for at vi skaper verdier og dermed kan opprettholde velferden i årene som kommer. Tusen takk for meg så langt.